Ja, den var sånn noen grunner. Pulsen er rimelig høy. Nå tok jeg resten av flokken opp også. Pulsen er fortsatt rimelig grei. Jeg er vel på rundt 150 meter. Ingen ryper litt nå. Øystein går bort i line her. Ikke etter fjellrypa. Pent å se. Grattis. Det var på tide. Ja, det var på tide. Ja, godt å få noe, altså. Fyt i rakka. Deilig. Pena. Ja. Få et smil, da. Ja, nå kommer lysfølgen, ja, det er fint. Ta den her. Ja. Vi må bytte side. Ja. Men det er ikke lenge den orker å være der til, for den kommer til å øke. Ja. Å fy faen, det smått i øra. Pen ser du så? Ganske fin. Ja, hei som da. Dæven blir for nærmet, men nå den går unna. Den er for svær. Vi går litt lenger bakover. Sånt nå. Det er pent å se. Akkurat denne gropa her. Og så bare drar jeg skinnet litt opp, for da er det veldig lett. Med en skarp kniv, vel å merke. Og bare skjære. Den kniven her er jo... Virker ikke så spiss. Sitter du og blir imponert med hva du sier, men... Så er det møkkingsen. Hele skiten. Fint utover det, altså. Det har gått litt i dag. 11,56 kilometer. Vi har brukt 7 timer, 8 minutter og 50 sekunder. Sånn. en av grunnene er at jeg ikke gadd å skyte hare, altså. Gå flere kilometer til vannet, jo. Må smile da, Øystein. Må smile da. Uffa meg. En liten reinsdyrflokk. Det er ikke en søleening jeg vant med, altså. Uff, meg stakkars hue. Det er jo helt sprengt. Det var mye større enn min.